drittunge Dennis har vært tilbake. Og skrevet «Jeg elsker skolen». Dennis rules, det hører du overhovedet ikke. Hallo folkens, riktig god dag og hjertelig velkommen til en ny episode av Gas Station Simulator. I forrige episode så spurte jeg dere på hva jeg skulle ta og så navnet min bensinstasjon. Og det er selvfølgelig, uten tvil, jeg skal ta og så navnet den etter dere ser av, etter dere abonnenter. For jeg kaller dere Stormen. På lik linje som PewDiePie kaller sine abonnenter for bros, så kaller jeg for mine for Stormen. Så hvis du ser på min kanal, hvis du abonnerer, hvis du er flink og liker videoen, som forresten du må gjøre med eneste gang, og hvis du er flink med å kommentere, som forresten også må ta oss gjøre med eneste gang, kanskje kommentere på hva du synes da, så kaller jeg selvfølgelig deg for Stormen. Så denne situasjonen her skal hete Stormen, bil og bensin. Vi gjør det ekte trøndersk, vi gjør det ekte blodharig, akkurat som vi liker. Så må jeg bare ta av meg hatten av, så får fy flate hvor fet er denne situasjonen her. Stormen, bil og bensin, folkens. Det er fantastisk. Nå har jeg en kunde også som er her, at med cash-register her nå, som er at med kassa. Hallo, hallo, snupa. Skal du ha bil eller bensin? Du skal selvfølgelig ha brus. Yes, brus og snop. Bil og peng, kjæring og seng. Jeg kan ikke si det der, vet du. Ok, Katy Perry tilbake også. Hallo. Skal vi se hva du skal da? Du skal selvfølgelig ha brus. Inna med brus. Du er på helgehandling, kjører jeg. I alle dager. Du skal på lang kjøretur, kjører jeg. Fantastisk. Men vi har jo selvfølgelig et nytt oppdrag her nå. Vi skal selvfølgelig ta og kjøpe en workshop from main PC tab. Og det kan vi ta og gjøre her. Ta og restore den. Og der har vi kjøpt våres egen workshop. Våres egen garasje. Ja, det er fett, altså. Det er seriøst dødsfett. Alright, nice. Dette er jo genialt. Digger dere her. Jeg trenger litt enda strøk på morgenen da. Tenker at jeg tar og kjører på med samme fargene her nå. Ettersom at det skal på en måte være i stormenfargene. Vær litt kjøppel her da. Wait for the customer to leave and press the button. Aha, default shift. Den er grei, så vi har den her. Ja, vi har scratch doctor. Vi har litt gloss. Vi har tires. Kan vi ta deres søppelgreier våre og kaste opp enda mer søppel her nå. Så det er jo veldig greit det da. Kanskje vi egentlig skal ta og starte med å bare begynne å male med eneste gang. Vi har jo den turkise fargen her nå, som er den nærmeste, som er stormenfargen, som selvfølgelig er blå. Oi, skal vi se? Nei, kom oss til grønn, kom oss til grønn! Kom igjen, vi skal male på oss. Nei, den skal bli fin. Den skal bli fantastisk. Nå tror jeg faktisk jeg står for en bil. Ja, spinner tut, ja! Hæ? Spinner tut, ja! Ok. Hei, dritt og tut da! Sjekk her! Jeg koste den vekk! Ja, ikke bare se meg! Tilbake til skammekroken! Tilbake til skammekroken med deg! Å, syke! Å, herre var jo vilt! Herre var jo vilt! Du får en faktisk veien tilbake, da! Ja, slutt ut! Jeg bare koste den vekk her, så er det vanskelig mye å fly over, der! Jeg digger det spillet her. Jeg digger virkelig det spillet her. Det er så artig når det er sånn akkurat nytt spill som har kommet ut, så det er masse bugs. Oi, da glemte jeg faktisk å scanne nede der. Ja, ja, da blir du sikkert veldig glad for at jeg glemte å scanne der. Og så ble jeg sur, altså jeg ikke skulle betale for det. Jeg ga jo det, og så kastet jeg fra en flaske, din utaktnemmelig lille skitunge. Hei, der er du også. Jeg ga deg gratis popcorn og sier at du ikke skal betale for det. Ok, er det sånn man gjør i Las Vegas? Blir man sur hvis man ikke scanner varen? Det var da voldsomt. Det var da voldsomt. Men, vi skal ta oss og ha oss rett over til garasjen her nå, for nå har det kommet en chummy her nå. Nå har det kommet en broski. Ja, eller en... eller en baddie. Nei da, let's go. Repair! Ok, så hva skal du gjøre? Hold shift for broken parts. Vi skal ta tre stykker. Vi skal da ta oss og hente en sånn igjen, en for glass, som vi tar oss og kjører på med her nå. Bare klinke den rett tilbake. Og så har vi selvfølgelig et hjul som vi må ta oss og fikse. Skru ut dere skruene her, og ta av dekket. Og så skal vi ta oss og sette på et nytt dekk her nå. Der ja, pent, fint Michelin-dekk her. Nå får dere stygge bilder i en ny look her. Nå blir det rett og slett en... hva heter det? Nå blir det en sportsbil her nå. Vær så god her. Noen som har skrapet deg bilder i. Sikkert det er drittungen Dennis her. Sikkert det er drittungen Dennis som har skrapet bilder i med den nøkkelen sin. Det er forbannet drittungen Dennis her. Batter meg tann knallert her. Solen har aldri skinn. Og jeg fikk jo faktisk 290 kroner for det der. Det var voldsomt. Det var voldsomt mye. Jeg hadde virkelig ikke sett meg at jeg kom til å få så mye. Kanskje den kan vi ta vekk da. Det resten kan egentlig bare ligge, for det så egentlig ganske bra ut. Nå har vi sin der. Halla, offisier. Halla. Husker du meg, eller? Det var som... Nei, jeg gjør ingenting. Nei. Du husker ikke meg. Du husker ikke meg i det hele tatt. Sånn der da. Britney Spears har kommet seg på banen nå, og kommet seg hit til Arena 51 for å
besøksstormen Bill og Bensin. Nydelig. Fantastisk. Så skal vi se her nå. Vi har det selvfølgelig litt denne lave greier her nå. Order car parts, restock your supplies. Ok, delivery. Vi skal ta også bestille car parts. Samme her, og vi har stock her også. 50 kroner for car wheel. Den er for så vidt jeg tenkte vi skal lave. Så det er ganske bra at den er lav da. Selvprisen er for 90 kroner, så vi tjener jo 40 kroner for den. Det er 40 dollar da. Gjør vi jo, så den er ganske fin egentlig. Så hvis du kjører på med å betale... Fortjenesten her er jo veldig, veldig høy. Scratchmoment på 80 kroner. Den ligger jo... Ok, nå har vi vært på 74. Og den settes på 110 den, ja. Så der har vi... Ja, ikke så veldig mye fortjeneste der. Egentlig bare mer i bildekk. Så hvis vi tar og kjøper med 300 på den da. På 6 bildekk liksom. Scratch mover er fin. Hva er Carmelon selv for den? Så får 100. Oi, her har vi fått også veldig høy fortjeneste også. Skal vi se. Kjører på med... så mange da. 457. 925 plass av 200. Yes, Carmelon Carwell. Order. Let's go, sier jeg bare. Da har vi 40 kroner igjen. Vi skulle kanskje ha brukt litt på bensin egentlig, for det trenger vi nå. Men vi får bare prøve å ta oss og selge ut det her. Vi får vente og se om det kommer flere folk i garasjen. Og så skal vi se, nå har vi en custom her nå, for nå har vi hele 24 liter igjen på bensintanken vår, så vi trenger faktisk mer bensin. Men vi får prøve i hvert fall å selge ut de produktene som vi har her, kanskje vi får litt randet. Forhåpentligvis så kommer det andre folk også til garasjen som trenger litt mer hjelp her nå. Så skal jeg tømme ut den her, og ja da, jeg ser at dere skal ha greier, ikke? Jeg ser at dere skal ha greier. Ja da, ja da, ja da, ja da, jeg kommer, din maskopp. Vet du når jeg kaster en bolle høy på deg? Altså, hvorfor har ikke den bolla? Altså, de bør jo ha skoleboller, de bør ha vinerboller, de bør ha veteboller, sjokoladeboller, daimboller. Altså, hvor blir av stormens bil og bensins veteboller? Hvor blir det da, mann? Det er jo akkurat det jeg trenger. Dette er jo perfekt, det er jo midt i blinken på det. Akkurat det jeg ønsker og trenger og bør ha. Men nå kommer selvfølgelig en ny kunde her nå til garasjen. 3, 2, 1, let's go! Jeg føler meg bare, woo! Let's go, Rambo! Fy flate! Jeg føler meg skikkelig greit. Jeg føler meg skikkelig pumpa egentlig. Med bare liksom fullføre bildet her. Når dere begynner på en countdown på 3 her. På 3 for å liksom fullføre dere bildet her. Skal vi se. Sett på en ny deck, vet du. Ok, kom igjen. F1-formula. Kjører jeg på. Skal vi se om jeg klarer å lockpick den her da. Klarer jeg det, eller? Før du stikker av her. Før du stikker av? Nei, det var dessverre for sent. Så jeg spurte dere også i forrige episode på hvilken farge jeg skulle ta og så farge bensinstasjonen min i, for at den ser ikke så veldig fin ut akkurat nå. Skal vi se. Her har vi en customer som er her. Nå kommer også Elon Musk med ny bensin. Så hvis vi tar og så går opp på paintrollen her nå, så har ikke vi så veldig mange farger å velge mellom, for at gasstasjonen vår er ikke i level 3 enda, så da får vi enda flere farger her nå. Men jeg tenker det at det har vært fint å gå for litt mer lysere farge. Denne var egentlig litt mer... Oransje, spør du meg? Prøve den her da. Som er litt mer cream white egentlig. Hvis den er det. Den er ganske lys. Og den er ganske fin faktisk. Den er ganske pen. Jeg vil egentlig si at den her var veldig, veldig fin. Den fargen der. Litt mer sånn cream white-aktig farge. Ikke helt kritivt liksom. Men litt sånn cream, fin, beige farge på en måte. Og det passer jo kjempebra da. Ja, det har vært jo faktisk nydelig. Det har vært jo veldig, veldig nydelig også. Skal vi se, nå har jeg en god del kunder her også. Så ja, ha da. Hjertelig velkommen til stormen Bill og Bensin. Her får du krutt, og her får du futt. Her, ukeshandler selvfølgelig for resten av uka. Skal vi selvfølgelig ha masse bensin. Masse smågodt. Det skal vi selvfølgelig få. Vær så god. Kjør på. Kom igjen nå. Jeg har vegg og mal. Kom igjen nå. Og ta med deg bananen din da. Ta med dere bananen din. Din late lille potet. Hey! Popularity level opp når vi kommer oss til level 4. Oi, oi, oi! Kjellogen da. Kjellogen har jo begynt å komme ut. Altså, den var jo under bakken før, liksom. Men nå har den på en måte kommet seg lenger opp. Så det er jo... Nei! Slutt å tulle! Nei! Drittungen denne skal komme tilbake. Og jeg har ikke merket det. Jeg har ikke hørt det engang. Ah, fy flate. Nå skal jeg bettre meg å ta fra denne kosten her. Og slapp den kosten her dritlangt oppi der. Sola har aldri skinn. Drittunge Dennis har vært tilbake og skrevet «Jeg elsker skolen». Dennis rules, det gjør du overhovedet ikke. Har du vært noen andre plasser? Har du vært noen andre plasser hvor jeg ikke har sett den? Ok, det er forhåpentligvis. Altså, takk Gud for at det bare er en plass her. Men fy flate, steike! Han har bedre enn vært der, han. Og så har han selvfølgelig tagget på bensinstasjonen min. Din lille dritt...
guttunge. Så det begynner å bli morgen, og jeg har samlet opp en god del cash her nå. Nå har jeg fått sin kunde åt med kassa her nå. Så det som jeg ønsker å ta og gjøre, er å fortsette å oppgradere egentlig på hvordan bensinstasjonen ser ut innvendig. For vi har, nå har vi snacks, vi har soft drinks, som også er veldig greit. Vi har også muligheten til å faktisk kjøre her på med både alkohol, sigaretter og iskrem faktisk. Iskrem er jo superlig. Så det jeg ønsker å ta og kjøpe med og kjøpe her nå, det er en small cigarette stand. Kjøre på med det, og en small alcohol stand. Og da har vi muligheten til å sette opp det. Så hvis jeg tenker på hvor vi skal ta og kjøre på med alkoholen, så kunne vi ta og gjort det, tenke i det hjørnet her. Jeg tenker at dette på en måte blir, hva skal jeg si, skammehjørnet. Altså det, her har man både tobakk og samme alkohol. Ting som på en måte ikke er så, ting som er fyfy, ting som ikke er bra. Men litt hjørnet for det, det er veldig, veldig greit også. Skal vi se, få ta dere to kundene som også er her nå, og så har vi faktisk en kunde her som er i garasjen. Så da får dere gå og skynde dere, kom igjen nå, og ta på deg t-skjorta! Ta på deg t-skjorta, får ikke lov til å være inn her i stormen, bil og bensin uten t-skjorta. Det er en skyttende lille menneske. Slutt med dere der, ha deg vekk, slutt med dere der. Du får ikke lov til å være inn her hvis du skal ikke ha på deg t-skjorta. Ha deg vekk nå, ha deg vekk. Nå må jeg rydde på etter deg, og til og med får du grise, det er ikke lov. Ikke lov, ha på deg t-skjorta. Sånn. Så skal vi ta og stikke til garasjen, og så skal vi ta og oppgradere eller fikse dere bilen der da. 3, 2, 1, Rambo! Let's freaking go! Ding, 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 ding! Oi, oi, oi! Vi skal bytte 3 dekk på dere bilen her, og vi skal ta og fikse døra di. Jeg tenker at den profitten her nå kommer til å bli gigantisk, ettersom vi kjøpte dekkene for 50 kroner, og selger dem for 90, der har vi 40 kroner for tjeneste, så vi ser kanskje rundt på, skal vi se. Ja, altså, jeg tenker at vi ser egentlig plassen kanskje 300 kroner i profit der, kanskje det. Fullt mulig, faktisk. Jeg er veldig sikker på at det ikke er det som kommer til å bli totalsummen, men jeg håper i alle fall at kanskje rundt 340 kroner, 320, noe omkring der, kanskje 280-290 er greit. Jeg føler ikke at alle sammen her er 100% accurate med tanke på at kursene går både opp og ned. Sånn, og den siste er selvfølgelig døra, ta med en scratch doctor, og så får vi ta og fjerne dere her. Det var ikke så mye, og da tjener vi 350 kroner. 350, jeg skal si 340 eller 320. 300, ja, fantastisk, det er masse peng. Og det gleder jeg hjertet i rota mi. Nå seriøst, det gleder jeg hjertet i rota mi på like linje som dere ser på mine videoer. Jeg digger det. Sånn, selvfølgelig, hjertelig velkommen. La meg spare så mye peng som overhånden mulig, så har muligheten til å oppgradere, muligheten til å kjøpe ting. Skal vi se, nå er det en dame her som selvfølgelig også skal i bensin. Og det skal hun selvfølgelig få råd til. Og så må vi ta og kjøpe litt mer produkter her nå, for nå ser jeg både snacksen og drikken. Vi må kjøpe litt mer tobakk, vi må kjøpe mer alkohol, hva er det pakka? Det begynner å bli lavt. Det er tungt for ting, og her må vi oppgradere. Her må vi kjøpe enda produkter. Så når jeg tenker på liksom ting og produkter som jeg kjøper da inn til bensinstasjonen, så tenker jeg at utvalget må selvfølgelig være bra. Kvaliteten på produktene må selvfølgelig være bra. Men mest av alt, selvfølgelig, det må være høy profit på ting. Altså, nå har jeg kun valgt de varene som har vært relativt veldig billige, eller billige i spillet her. Hvor jeg har tjent mest mulig profit, rundt 30-40 kroner på hver eneste sellplass, liksom totalt. Altså, i totalt så tjener jeg rundt 40-50 kroner, liksom, på alle når jeg har solgt alle 10 stykker. Og jeg er veldig sikker på at den kommer til å gå veldig, veldig fort. Så nå skal vi se. Nå er det kommet en ny kunde her nå på garasjen. Nå ser jeg også at her kommer selvfølgelig min supplier, og så kommer det masse tobakk, alkohol og alt det som er. Jeg tror egentlig bare det var det som jeg kjøpte egentlig, med tanke på at jeg har så sinnssykt stor profit på akkurat den plassen her også. Hvis jeg har en time til å bytte her nå, som er egentlig for så vidt veldig, veldig greit, og det er selvfølgelig glasset ditt. Det skifter vi. Sånn. 5 av 5, og nå må vi egentlig bare ta og fylle opp litt enda flere biler. Det skal vi selvfølgelig ta også klar, før vi tar oss og oppgraderer bensinstasjonen til level 3. Så da, folkens, da blir stormen, bil og bensin enda bedre, hæ? Enda bedre, og det gleder jeg meg sinnssykt masse til. Tilbake til kosebamsen min her i varehuset, står og spiller for seg selv, hæ? Der, ja. Hjertelig velkommen tilbake. Sånn, tilbake med varene. Og så kan du ta og sjekke av. Ettersom jeg ikke har noen kunder akkurat nå, så går det helt fint at det er her. Men hvis det kommer en kris her nå, så må jeg ta og sjekke med en gang, så du bør kjappe på, hæ? Kom igjen da, rask jeg på! Flytt deg nå! Så inn med alle varene, inn med alle varene. Vet du at denne whisky-greien, den har mest profiten, så jeg bare tar plass til den, den, og cervezaen gikk akkurat nesten i alle fall. Skal vi se den, du skal selvfølgelig ha litt alkohol, den er grei. Jeg kjøpte vel ikke noen softdrinks eller snacks, du hadde. Jeg har litt av den snacks igjen, men jeg kjøpte ikke så mye av det, altså det gjorde jeg ikke.
Ok, nei, men den er grei. Jeg brukte noe helt sinnssykt store mengder, i alle fall på cash. Nei, for, ikke cash, men på alkohol og tobakk. Noe som veldig essensielt. Nå har jeg i alle fall en god del av det. Da får vi altså kjøre på med softdrinks og snacks etterpå her nå. Men vi har i hvert fall klart å oppgradere det da, og det er jo veldig, veldig bra. Det er veldig, veldig positivt. Wow! Hva som skjedde nå? Hva i alle dager var som skjedde nå? Bare plutselig så forsvant spillet. Spillet bare plutselig forsvant. Den krasja ikke engang, liksom, den bare forsvant. Jeg trykket på ingenting, jeg fylte opp bensin. Oh, god damn, man. God freaking damn. Det er bare gønne krasja da. Absolutt alt jeg har gjort da, hvis jeg har forsvunnet. Nei, kødde. Episode 2 avsluttes sånn som dere her. Fy flate. Seriøst, jeg trenger en oppmuntring, folkens. Jeg trenger en oppmuntring med at dere liker videoen her, ass. Virkelig. Jeg gleder meg faktisk ekstremt, ekstremt masse til episode 3. Altså, det er helt sinnssykt på hvor mye jeg gleder meg til å spille den enda en episode der jeg spiller her. Fy flate, jeg står helt på nesten og jubler her opp til taket. For jeg digger dere spiller virkelig. Jeg har seriøst spilt sinnssykt mange timer og spiller allerede. Men, tusen takk for å stå på videoen. Hvis du likte den, så ta gjerne legge en stor tommel opp. Ta gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet. Og abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det. Så snakkes vi veldig, veldig snart igjen med episode 3 av dere spiller her. Alright, ha det godt.